Ja, presidentet kan vel ikke varsle den samme enstemmighet i denne sak, muligens. Men presidentskapets flertall fremmer altså forslag om at Stortinget fastsetter godtgjørelsen til Stortingets, som Stortingets lønnskommisjon har foreslått. Det var derfor vi oppnevnte Stortingets lønnskommisjon. Og forslaget går ut på en årslønnsvekst for 2013 for stortingsrepresentantene og regjeringens medlemmer på 3,5%, det samme som beregnet årslønnsvekst i såvel statlig som privat sektor.